Welcome til denne alderen allerede. Kevin. Kevin. Nei, det er meg og deg. Ikke vær så pervers akkurat nå, sant? Dette kom på YouTube. Hæ? Nei, bare... Rapport? Ja. Oi, hva sier det nå? Jeg sa det, men du hørte ikke. Nei, jeg vet det. Ja, vi har nå hatt mini-nattvel, som jeg kaller det. Nå spiser vi frokost. Noen er trøtte, noen er leie fordi vi skal opp til preikestolen. Jeg har bare rett og slett vondt i beina etter i går. Du frister ikke noe, men... Det er ikke tjausine! Line? Ja, det er ganske grei stemning her. Som vanlig. Aldri noe sur stemning med salen. Hva sagt? Og så... Nam! Under bordet, se, du må se. Oi, så feil det er! Vi var ikke ferdig før. Vi kommer til å ha en oppe på preikestolen, og kanskje på veien opp. Ja, det tror jeg også. Og så, ja, og så ser vi dere... Vi kan komme ned for fire, så... Ja, så ser vi dere senere nå, da, ja, ha det.